Dette synes jeg var forferdelig. Ja, og dette er vidundre. Åh. Ja, hei du. Ja, hei, så flink du er. Hva? Selv om jeg synes det er. Jeg skal vi med på å kjøre tilbake. Ja, riktig du. Nei, han er ikke sørlig. Var det du som kjente Gjert Mjørk? Ja, stemmer det. Men nevøen min? Du vet hvem det er? Sånn var det, ja. Ja, stemmer det. Så jeg må bare finne. Og Støle, da er det sikkert i familie med Ragnar. Det er en onkel. Egentlig onkel. Åh, ja, men 50 hestekrefter. Erik, hva skal det med 50 hestekrefter? Hva? Men du? Hvor er du flink! Så, nå går vi! Nå går vi ikke nærmest. Dette klarer ikke damen å lære. Dette må du... Det er hele Ellen. Åja, du bor her. Nei, men hun vet at jeg har hytte her. Hva er Ellen, må du se? Se på den, hva? Så kan vi ikke gjøre besøk på hytta. Fy søren, se på den! Erik, nå skal vi få sannheten fram. Er det 100 000 kroner? Er det 150 000? Er det 200 000? Og servicehåndbok. Og servicehåndbok er der. Ja vel, ja. Ja. Se her da. Oi, hjelp! Her kommer det en som ikke er helt enig i prisen, du. Søren, altså, se her. Utrolig. Nå drukner den. Dette kan den altså. Ja vel. Trykker du den litt inn og vrir den godt 90 grader. Prøv det selv, Erik. Ja, du ser det sånn nå. Så den pleier å stå i den der? Du kan bare la den stå i, ja. Men du skal slå den av hver gang du går fra båten. Åja. Ja vel. Ja, den skal slås av. Det fungerer jo greit. Så når vi kommer hen, så skal vi skru den av. Ja. Det er ikke kontakt med det bare. Nei. Har du kjellene din da? Ja. Der kan du hive opp. Ja, har du. Berit, har du kjellenser? Ja. Ja, men ja, jo, men ja, men det der. Har du det hett nå? Ja. Det er på tide. Ja. Du har vært uten kjekke karer i alt for lang tid. Ja. Ja, da var jeg enig i det. Men du er jo her. Jeg er opptatt dessverre, du. Ja, ja, dette var jo veldig dramatisk. Sankthansaften, hvilket år er det så? Vet du hva det blir? 2015. 2015, ja. Å, noen har det hett, ja.